I denne tegneserien så følger vi Aksel. Han møtte meg i boka Ungdomsskolen fra tidligere. Og nå bor han i Oslo og skal få seg jobb, og det mye midlertidig jobbing. Egentlig så vil han jo bare tegne og lage tegneserier, men noe må man jo leve av. Han må innom mange forskjellige midlertidige jobber og gå under mange dårlige kontrakter. Og det morsomt, og det fint, og det ganske gjenkjennelig for mange. Så denne boka bør leses av alle som sliter kanskje litt med jobben sin.